Hei, jeg heter Wenche, jeg jobber på Lille Martine. På Lille Martine er vi en stolt forhandler av Toms. Vi har et stort utvalg i Toms. Vi selger fra sommersko, sandaler, vanlige canvas. Og vi har fra størrelse 21 til 38. Toms støtter en humanitær sak, så for hvert par Toms vi selger, så går det et par giveaway-sju til unger i nød.